Jeg har vært med I mange debatter der det ikke temperatur, men enighet. Da en samtale med små grå nyanser. Utgangspunktet jo at Riksteatret skal snart ha premiere på en Peer Gynt som skal rundt I hele landet. Men det skjer jo da under omstendigheter som ikke var bestilt når det ble bestemt, som pandemien. Og så det ligger jo I teksten store spørsmål fra Ibsens samtid. Men det gjør kanskje noe med oss, hvem vi I vår samtid, at den teksten også tas opp I sann tid. Og det skal vi prøve å vinkle på forskjellige måter. Det finnes jo linker mellom teksten Peer Gynt og de store spørsmålene. Jeg tror nok det var kanskje selve motivasjonen hans å kunne berøre de store spørsmålene gjennom en fantastisk karakter. Så det liksom, det mening med livet? Hva vil si å være menneske? Uansett, jeg heter Arne Nøst. Jeg ble sjef på Riksteatret 12. mars. Det skulle være 1. april. Men I og med at pandemien slo til og ble alt over skyggen I forhold til alt som skulle bestemmes, så ble det 12. mars. Det synes jeg var interessant. Så for å på en måte gjøre det her til noe annet enn en enhetlig monolog, så har vi invitert fire stykk som hver især kan holde monologer, og har sikkert gjort det. Så nå blir tvunget inn I et format som heter da debattsamtale. Jeg har invitert dem til å, I og med at vi må holde en meters avstand, så kan vi hoppe over det når det gjelder å gripe inn I hverandres utsagn, og gjerne stoppe det før det når det på en måte peak point, og selve poenget forsvinner. At de får lov til det. Så min rolle blir bare å stille noen spørsmål og avbryte, egentlig. Det skal jeg gjøre med et smil. Aivo de Figueiredo, du skal sitte der. Velkommen. Han jo da det vi kaller en kritiker, rost, forfatter og historiker. Han skrev to biografier om Ibsen. Og jobber nå med en ny biografi om Munch. Gamle menn, altså. Døde, og så videre. Du har også skrevet en fantastisk bok som last når den kom, en fremmed ved, ved mitt bord. Og så har vi Kaja Skjerven, måleri. Som også en prisbelønt litteraturviter og kritiker I Klassekampen, har også skrevet en rekke bøker om litteratur og samfunn. Så har vi jo Katrine Sandnes. Her står det en skribent, så det burde ha stått prisbelønt skribent. Man skal lytte til fast prisbelønt spaltist I Dagbladet, nære. Og redaktør for en rekke tidsskrift, og nå sjefredaktør I Stenersens forlag. Stenersen, faktisk. Og Munch, og det var artig. Så til slutt så har vi jo en sann og samtids regissør som nå da driver og sluttfører sitt kunstverk basert på Peer Gynt. Regissør Ole Anders Tandberg. Han også da prisbelønt. Altså prisbelønt. Ja, du skulle si det. Regissør på enormt mange og sånt. Og så det meg da også prisbelønt. Så da vi I gang. Ja. Ok. Kvinnene setter seg nærmest Arne, står det her på lappen. Det fint. Altså det sikkert for å få sånn 1, 2, 1, altså at det blir en sånn type estetisk logikk der. Ok, første spørsmål da går egentlig til alle. Peer Gynt, elsket og hatet, jeg kan jo snakke dialekt, elsket og hatet. Et stykke som har alt, mange tolkningsmuligheter. Hvem Peer Gynt som du ser an, Kaja? Altså, jeg vil si at dette et mesterlig portrett av en helt skrekkelig type. Han feig, og han kynisk, uten integritet. En pralmaker, skryter, han en hensynsløs egoist. Legger igjen søpla og går. Det gjelder å ikke bli for lenge på et sted, som han sier et sted I tykket. Og han en litt sånn, jeg vil nesten si, han kan minne litt om Trump I den forstanden, at han liksom bare kvitter seg med problemer ved å få dem bort fra virkeligheten. Sånn han ser virkeligheten da. Så han har jo noen ganske tydelige karakterbrister. Og har det kommet veldig tydelig fram at jeg ser han som en sånn tråkig moralist, som Peer Gynt sin formulering litt ut I stykket. Jeg en tråkig moralist I møte med han.
Og jeg må jo si, etter å ha lest dette stykket, det var faktisk litt sånn, jeg leste det om igjen nå, i forkant av dette arrangementet. Lenge siden, du har jo jobbet med dette i mange år i sammenhengene, også, men for min del var det lenge siden jeg hadde lest det i sammenheng. Og det gjorde jeg nå. Jeg må si, det var litt sånn sjokkerende lesning, rett og slett, og det undret meg litt over... selv om det sikkert de beste intentioner bak den prisen som heter P. Gynt. Nei, det ikke prisen. Den misforstått. Ja, altså, for meg det helt uforståelig at man kan gi ut en pris har i P. Gynts navn. Ja, det bare P. Gynt selv som har fortjent den, ja. Hva det for pris? Nei, Stortinget har en pris. De deler ut på et sånt, på en måte litt uklart grunnlag. Men det nordmenn som har gjort nordmenn stolt, kan vi kanskje si. I utlandet. Og der det vel... Altså, de kaller det en hederspris. Det veldig interessant. Ok. Ja. Ja, du var ikke ferdig. Jeg kan godt slutte der. Jeg går ut fra at noen andre har... Er det noen som frivillig vil overta pinnen? Ja, Katrine. Nei, jeg tenker jo også om Peer Gynt-prisen, at den eneste verdige vinneren av den prisen er Røkke. Mm. Altså, da Kjell Inge Røkke fikk den prisen, det var første gang jeg la merke til den, må innrømme, da tenkte jeg at dette er genialt. Altså, de som deler ut denne prisen, de har jo skjønt tvetydigheten og det ambivalente ved Peer Gynt-skikkelsen, for jeg deler Kajas lesing av Peer Gynt. Jeg tenker jo, så hvem er Norges Peer Gynt? Ja, hvis det ikke er Røkke, så er det kanskje Petter Northug. og jeg har liksom synes det har vært veldig interessant og forbløffende at Peer Gynt har fremstått som en slags idealisert nordmann, og tenker at det må handle om punkt 1, musikken. Punkt 2, at det i nyere tid er mest kjent som dette utrolig nasjonalromantiske spelet på Gålå. Eller kaller det kanskje ikke spel, men oppsetningen på Gålå i disse fantastiske omgivelsene. Og punkt 3 så viser det jo det at Norge ikke er en kulturnasjon, fordi de færreste faktisk har lest stykket. Ja da. Nei, men du har nok en greie og enkle poeng der. Takk. Aivo, altså det et ugjestmildt spørsmål. Det unyansert, upresist, men kan besvares veldig ulikt. Vær så god. Ja, det min favoritttype spørsmål, det. Nei, alt det Kaja sier jo riktig, og du skal begå en kreativ lesing for å gjøre Peer Gynt til et godt menneske. Han innser jo selv at han et dårlig menneske. Han vet bare ikke helt hva han da måtte ellers være. Så dette jo for meg et stykke om hvordan være et menneske i verden, hvordan være et individ, med en eller annen form for fasthet, og målt opp til hva. Det jo det stykke undersøke gjennom da Peer Gynts ferd. Og hvis vi nå skal snakke om, nå ble det plutselig Peer Gynt-prisen her, men det jo det med Peer Gynt at han et dårlig menneske, men vi kan ikke la være å like ham. Og en av grunnen til det jo at det som bakgrunnen hans, det han måtte stå i kontrast til, dette her kjipe bygdesamfunnet, med de her gjerrige, sjalu, smålige nordmennene, for det jo det som nordmenn, det jo bygdesamfunnet, og som speilet i noe enda verre, som trollene. Trollene jo nordmennene. Og så Peer Gynt en nordmann, for å gå inn på det. Ja, da, som Askeladden, da. Som den fattige gutten som vinner godsgull, for det gjør han faktisk, uten å fortjene det. Han jo en fattmannsdrøm, han lottovinner. Vi må beundre denne her ekstreme energien og viljen til å bryte med alle, alt og alle. Samtidig som vi ser at det her kommer til å gå dårlig. Så den gutten bakerst i klasserommet som du blir charmert, du vet han ender på NAV til slutt. Det er Peer Gynt for meg. Ja, ja. Nei, og det sikkert mer det der. Ole Anders? Ja, men, jeg synes alle disse tre innleggene, og inkludert det faktum at det finnes en Peer Gynt-pris, da vittner om hvor misforstått denne forfatteren er. Han skriver et utrolig intimt og selverkjennende verk i en tid som ikke har forståelse for det, og stempler det som nasjonalromantikk, og stryker de to siste aktene, og ber vår største nasjonalromantiske forfatter komponere musikk, som egentlig ikke har noe med det han beskriver å gjøre. Han beskriver i likhet med forfatter som Agnar Mykle, for eksempel, en
en ung man som snubler I livets første hit, og som aldri får fokusert linsen for å travestere denne gruppen som Riksteatret reiser med, har en låt som handler om det. De bor I blokk og klarer ikke å justere linsen. Ja, det mer enn sånn. Så det en historie om et menneske som en mann, en ung mann da, og kanskje dessverre at han en mann, men nå var det jo en mann som skrev en historie om seg selv, Ibsen altså. Symptomatisk at det nesten bare kvinner I publikum. Og det kan man beklage, men det sier jo egentlig mer om, det jo en, egentlig da en slags, hva skal man si, det jo dere som får ære for at dere åpne da, for å se hva det som menneske I Norge. Om det nå det vi skal snakke om her. Jo, poenget mitt at, og jeg skal være kort, I hvert fall forsøke, at det Ibsen gjorde var å forsøke å skrive et konglomerat av et dikt da, som inkluderte, han var jo på en vinerus I Italien etter å ha skrevet Brand, det vet man. Han var jo fylt, liksom. Han kunne gjøre akkurat hvor som han ville. Han følte at han behøver ikke ta noen hensyn på å skrive seg tom. Og I det der så hele hat hans mot Norge og alt det her blusser opp selvfølgelig. Og hans egen stormannsgalskap. Og hans egen hybris. Og hans eget selvforakt. Kler han denne rollen med. Men det han egentlig koker det ned til da, at han skriver et stykke som, om dilemma livet, som handler om døden egentlig fremfor alt. Altså at vi skal forsvinne. Og at dette mirakelet som menneske bare skal oppløses I ingenting. Og dette jo smertepunkt I Peer Gynt, og den eneste løsningen, og det eneste som kan gi oss håp, det en opplevelse av at vi kan være til hele og sanne I et annet menneskes tro, håp og kjærlighet. Og der skriver Ibsen, går det et lys opp på Per. Noen mener her at de ikke gjør det. Men jeg mener at de gjør det. Altså han kommer igjennom disse fasene som Kierkegaard beskriver og går inn I religionen den siste fasen, men helt på tampen av sitt liv. Så får han tross alt oppleve et mirakel. Og jeg tenker at det der hele norsk kultur da, har misforstått hva Peer Gynt egentlig handler om. Tror det handler om en drittsekk som heter Røkke, men det gjør ikke det. Det handler om en ung mann som strever livet av seg for å bli hel. Og klarer de siste sekunden. Interessant. Hva? Nei, jeg skulle bare koble meg litt på de innleggene som har vært her nå. For at jeg synes det jo veldig interessant at for selv vi som enige om at, eller tenker at Peer Gynt en litt, en fyr med en ganske store karakterbrister. Vi jo ikke helt enige oss imellom I våre lesninger heller, og det jo, altså for meg så, for det jo helt det du sa jo på dette med at han at det stykket for deg handler om et menneske, altså hvordan være et menneske med en eller annen form for fasthet. Det det stykket for meg også. Samtidig så tenker jeg at det stykket kanskje I aller størst grad handler om altså menneskets forpliktelse på det sosiale liv. På den måten at man kan lese som en studie av et menneskes syke og en liksom Peers psykologi og hvordan dette livet utfolder seg men noe av Peers store problem jo hans hensynsløshet og det jo andres problem også altså sånn, han ikke I stand til å forplikte seg ikke bare overfor seg selv men også overfor andre da altså sånn at den forpliktelsen